Hei, og velkommen til Osteperler og mitt kjøkken. I dag skal vi snakke med fransk ost. Det gjør vi jo ganske ofte. Vi skal til Paris, og vi skal til en liten by sør-øst for byen, I det område som heter Ile-de-France. Og den byen heter Melun. Og fra Melun kommer jo også en Brie, for det vi skal prate om. Og den heter Brie de Melun. Det jo to hovedbyer for Brie i dette området her. Det Brie de Melun, og så det Brie de Melun. Og av de to så det Brie de Melun som den mest eksklusive. Det blir laget rundt 200-300 kanskje tonn av den i året. Det veldig lite. Sammen med Brie de Melun så de eneste to brieostene som har geografisk opprinnelsesbeskyttelse. Det betyr ikke at det ikke andre brieoster fra samme område og som veldig gode. Så for det der. Men det mye annet fra alle mulige andre slags områder som ikke så bra, synes jeg da. Det som med en ekte brie fra Ile-de-France og laget av råmelk at den får disse her rødbrune spettene etter hvert som den modner. Og det jo et godt tegn å se etter når du går i butikken. Går du i dagligvarebutikken, så det sjans for at de fleste oster kritthvite. Da det I alle fall et tegn på at det en industriost som gir lite I smak I alle fall. Brie de Melun en gammel ost, og den beskrevet så langt tilbake som år 999. Da var det en konge I Frankrike som jeg tror hette Robert Pieux, som bodde I Melun, og han var veldig glad I den lokale osten. Ellers så har du kanskje hørt om fabelen Kråka og reven av en fransk forfatter som heter Jean La Fontaine, der Kråka sitter I tre med en ostebit og reven prøver å lokke Kråka til å synge, for da vil hun miste ostebiten. Standhaftig som hun så gjør hun ikke det, men til slutt så glemmer hun seg å synge, og dermed så mister hun ostebiten. Og reven får sin, ifølge seg selv I hvert fall, velfortjent ost. Den fabelen skrev La Fontaine mens han oppholdt seg like ved Melun. Så den osten som blir beskrevet I den fabelen, det faktisk en Brie de Melun. Så det var noe historie. Den bra tilgjengelig I Norge til tross for et veldig lite volym. Men du må I en ostespesial, og hvis ikke den ostespesialen har den, så kan du be de om å ta den inn. For det fullt mulig, og det ikke så stor ost at de ikke får solgt den. Sånn 1,5-2 kilo, tenker jeg, et helt juli. Og det overkommelig. Det som med Brie de Melun I forhold til andre brier at melka må syrne veldig lenge. 18 timer faktisk minimum. Så det en litt omstendelig prosess å lage den osten her. Kanskje det derfor at de fleste andre lager Brie de Melun. Det vet jeg ikke. Men det gir en litt rundere, fyldigere smak, litt mer syre. Og flott melkesmak, og som alltid med disse fitmøkostene, så får du et snev av sopp og skogsbunn i dufta. Skorpa kan du godt spise, det ikke noe farlig med det. Denne soppen som utenpå en sopp som heter Penicillium candidum, eller av og til kanskje penicillium camemberti. Så det samme muggsoppen som på camembert-osta. Og den helt ufarlig. Så hvis vi smaker litt på denne osten her nå da, nå har jeg smakt på den før,
Så fin, sånn, myk og, og veldig moden er den. Gir en flott smak, men veldig sånn rund fylle hele munnhula. Kjempegodt. Og så gir akkurat den da et bitt lite bitt fordi den er godt moden. Men det er ikke noe sånn plagsomt, det er bare, det, det er bare godt. Det, det viser at, at du spiser en god ost. Så, så det skal ikke være redd for. Mm, det er godt. Det, det er veldig godt. Det er det. Så hva drikker man til det her da? Hvis du er på alkoholfritt, så vil jeg anbefale en kopp med god svart te, gjerne med litt melk i. Ikke noe annet. Hvis du som meg drikker vin, så er vi i Burgund, rød eller hvit. Det her er en ost som du godt kan drikke rødvin til. Skal ikke være for kraftig, skal ikke være for mye eik, skal ikke være for mye tanniner. Kan godt være litt sånn lett kommunevin. Alternativt så kan du drikke en hvit burgunder på chardonnay. Utover det så vil, og det er jo ikke så langt unna det her da, vil champagne alltid fungere. Da vil jeg anbefale en litt moden årgang champagne som har litt fylde. Vil passe bra til osten. Så velbekomme!